Hei, dette er Ole Mats Gjerrevollstad. Jeg vil foreslå gratis vann, gratis frukt og grønt og gratis helsehjelp for alle. Gratis vann, det er viktig. Vannflasker som er i butikker og sånn som du får kjøpt. For en ganske dyr pris, men jeg er ikke opptatt av pris. Jeg er opptatt av at dette skal være tilgjengelig for alle, når som helst, hvor som helst, hvor det nå i dag selges vann på flasker. Årsaken til det er både helse og sikkerhet. Mest av alt sikkerhet, fordi dårlig vann kan fort ødelegge for helse og sikkerhet hos mennesker og stat. Skjer en sabotasje, så går det først utover vannet. Og da må vann være tilgjengelig. Obligatorisk gratis vann i alle butikker. Når det gjelder frukt og grønt, så har det med helse å gjøre. Myndighetene bør prioritere god helse og sunne matvarer. Så over budsjettet så kan man heller øke skattene og gjøre mye, redusere lønn eller hva som helst for å få folk til å bare gå og hente frukt og grønnsaker i butikken. Det er så mye ernæringssykdommer i landet. Så dette bør være en høyt prioritert sak for helsemyndighetene. Når det gjelder gratis helsehjelp, legebesøk, omsorg i form av psykiatri og medisiner, tannhelse er også viktig. Øyehelse er også viktig. Det er sånne ting som mennesker har med menneskelig verdighet å gjøre. Jeg hører om land som de må betale, uansett om de ikke har råd eller ikke. I Norge er vi heldige og har et godt helsevesen, men jeg mener det er fortsatt et brudd på menneskerettighetene når folk må se på lommeboka for å se om de har råd til å ta et legebesøk. Det er alvorlig. Og det er sånn man ikke vil ha. Leger har en kodeks av at når man ser mennesker lide, og det står om liv, så skal de hjelpe. Folk som ikke kan betale, må man jo tenke helt annerledes om. De må ha hjelp uansett, for det er snakk om liv over økonomiske prioriteringer. Og som vi ser i dag, så er altså sykehus og andre helseinstitusjoner og innenfor både klinisk og psykiatri, det er basert på økonomiske rammer og budsjetter. Det er det som begrenser god helsehjelp til alle. Det begrenser også god brukermedvirkning, slik at helsetjenestene kan være et samarbeid mellom klientene, pasientene, brukerne og det faglige innenfor helse. Det skal være forsvarlig, men det skal også være en god brukertilpassing, så det blir mer målrettet og spisset mot det man trenger den hjelpen til. Så det var Mitt forslag om det, fordi dette vil i totalsummen kanskje være svært nyttig også økonomisk for hele landet. Øker du skattene for å få økt helsehjelp, så tror jeg det er en veldig logisk og forsvarlig politikk. Alt annet gir ikke mening når mennesker lider.